Og alle pipipi piker de hviler opp i tur og mål. Når de får se meg kaka, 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 sånn av hans armet dra. Jeg så full, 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 fullstendig suveren. I kukker de så kjy, jeg nummer en. Folk flyr som gale inn i haba, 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 ned av vei. For å få se på kaka, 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 sånn av Valdemar. Se på Valdemar, et praktfullt eksemplar. Har du sett sånn trompetdrag han har? Han har dratt danse fra, tja, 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 på få fart så dra. Nei, ingen topper Valdemar i haba, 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 ned av vei. Casanova Valdemar. Jeg et fe-fe-fe fenomen i haba-haba-nera-bar. Og alle pi-pi-pi piker de viner opp i tur og vold. Når de får se meg ka-ka-ka-ka-Casanova skjermetra. Jeg så full, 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 fullstendig suveren. I kukurtis og kjy-kjy-kjy-kjy-kjysing er jeg nummer en. Folk flyr som gale inn i haba, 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 nedover. For å få se på kaka, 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 som haba, valdemar.